Solway Seafood Group er et verdensledende sjømatselskap som har røtter tilbake til 1899. Kjernevirksomheten til dette konsernet går ut på produksjon av laks og ørret, fangst av hvit fisk, videreforedling, markedsføring, produktutvikling, salg og distribusjon av sjømat. Jøsnøya er et av 3 store slakteri her i regionen Hitra-Frøya og står derfor for mye frakt av fersk laks. Hver dag så går det omtrent 80-90 lastebillass med fersk fisk fra øyregionen. Norske lakseslakteri pakker ofte laksen i isoporkassa med is for å holde temperaturen ned på 0 grader Celsius. Frakt skjer som regel med en kjølebil, hvor det er plass til 891 kasser, fordelt på 33 paller. Hver av disse kassene har mellom 3 og 5 kilo is, og totalt så blir det da opp til 4,5 tonn med is per forsyning. I tillegg så kommer det vekter på engangspaller i tre, som veier 10-12 kilo per stykk, og det blir da totalt 400 kilo. Under frakt vil isen begynne å smelte hvis ikke kjernetemperaturen på produktet er 0 grader Celsius, eller hvis ikke kjøleaggregatet klarer å kjøre ned tilstrekkelig. Alle kassene har avrinningshull, sånn at ikke fisken blir liggende i smeltet is, for det vil da påvirke kvaliteten. Veitrafikkloven har en bestemmelse om at ingenting skal dette av under frakt. Og det smeltevannet som kommer fra bilene kommer under denne bestemmelsen. Og det hender seg at bilene blir stoppet av politi eller kontroller hos Veivesenet og må stå til avrinningen har opphørt. Og det kan ta ganske lang tid. Og en konsekvens av dette kan være at de ikke rekker ferje eller fly, og dermed vil komme for sent fram til kunde. Problemet er at når smeltevannet kommer på bakken, så kan det fryse is og skape farlige trafikksituasjoner. Vi har også fått tilbakemelding om at ferja finner plagsomt at det kommer på dekk og skaper uhygieniske forhold med tanke på fukt og lukt ombord. En ting som kan være greit å vite, det er at bilene er fullastet og dermed ikke har noe mer plass på innsida, men de har plass på utsida og på undersida. Den utfordringen vi vil at dere skal finne svar på er hvordan kan vi unngå at isen smelter etter pakking av laks, og i tilfelle smelting, hvordan kan vi unngå at det kommer ut av bilene? Når dere har løst problemet, så er det veldig viktig for oss i Lerøy hvordan dere formidler at problemet faktisk er løst. Og dette er noe juryen vil legge vekt på. Som dere ser, så frakter vi ca. 4,5 tonn med is, som vi heller kunne ha tenkt oss å brukt på ferdig salgbar vare. For det ville ha vært mye mer miljøvennlig og kostnadsbesparende, for da vil vi kunne ha kuttet antall turer vi kjører. Vi oppfordrer til kreative løsninger, tenking utenfor boksen, men også at det skal være gjennomførbar, miljøvennlig og ikke koste alt for mye. Lykke til! Hei, jeg heter Silje og jeg jobber i SalMar som driftskontroller. Vi i SalMar er så heldige å få være med på Blå innovasjonscamp i år også, og vi håper at vi har en case som dere synes er spennende. Årets case den skal dreie seg om det jeg vil si at er kjernen i det vi holder på med, nemlig fôring og produksjon av laks. Og vi ønsker at dere skal hjelpe oss å finne en løsning som er kostnads- og energieffektiv, og som gjør produksjon enda mer bærekraftig, basert på den casen som jeg nå skal presentere til dere. I SalMar så liker vi å si at vi skal produsere laks på laksen sine betingelser. For oss så innebærer det blant annet en satsing på store havmerder, som vi ønsker å plassere lenger og lenger ut fra kysten og ut i havet. Åpne merdløsninger som dette, det gir god vanngjennomstrømning med friskt sjøvann inn og ut ifra merder der laksen står. Det vi i dag skal se på derimot, det er å optimalisere det tradisjonelle oppdrettet. Dette er anlegg eller lokaliteter som har laks i flere mindre sånne merder. Laksen den fôres med pellet som går gjennom fôringsrør fra siloer på flåta og ut i merder til laksen.
Fôringen her den styres fra en fôrings-PC som opereres av en driftsoperatør som bruker veldig mange undervannskamera til å følge med på appetitten mens laksen spiser. Noen ganger så kan det komme fôr utenfor merda. Det kan skje fordi at det er sterk strøm, at det fôres med høyere intensitet enn det laksen klarer å spise, eller kanskje at det er dårlig sikt som gjør det vanskelig å vurdere appetitt. Både avføring og uspist fôr forsvinner ut i havet. Noe av det kommer til å løse seg opp til organisk materiale, mens noe løser seg ikke opp og havner på havbunnen. Hvis det blir liggende mye organisk avfall i områder på havbunnen, så vil det dannes slam. Både slam, avføring og uspist fôr er jo biologisk materiale som inneholder mye næring som kan brukes i industrisammenheng. Vi vet jo at det finnes forskning som viser at det kan brukes til både biokarbon og bioenergi. For eksempel så bruker vi jo sånt biologisk avfall fra settefiskanlegget vårt på Senja til gjødsel i jordbruk. Likens på anlegget vårt på Follafoss så brukes det samme avfallet til produksjon av biogass. Vi ønsker å finne en løsning som gjør at vi kan nyttiggjøre oss av det biologiske avfallet som forsvinner fra merdene våre. Årets problemstilling fra SalMar blir derfor: hvordan kan vi redusere eller samle opp og gjenbruke det biologiske avfallet fra produksjon i åpne merder? Vi ønsker dere masse lykke til. Frøy er Norges største leverandør av servicetjenester til oppdrettsnæringen. Blant det så betyr det at vi leverer det meste av servicetjenester innenfor brønnbåt og mindre servicebåtsegmentene. Og en av de servicetjenestene som vi gjør mye av, det er å vaske nøter for kundene våre. For å vaske nøteren så bruker vi vaskeroboter som senkes ned i nøteren og spyler nøteren ren for groe. De kan være en potensiell kilde for smittespredning mellom lokalitetene, så det er veldig viktig at de rengjøres mellom hvert oppdrag og hver lokalitet. En av de vaskerobotene som vi bruker har gitt oss noen utfordringer i forhold til at det blir rent nok, eller vi bruker veldig lang tid på renholdet. Det vi ønsker at dere skal gjøre, det er å komme opp med gode forslag til enten endring i design eller måter hvordan vi lettere kan få komme til og få rengjort roboten mellom hver vask. Her har vi en stelt notvasker, der vi bruker å vaske nøtene. Vi har noen utfordringer med stelten, og det er renhold. Vi har mye krinker og kroker på den, der at det er vanskelig å vaske rent når vi går imellom anlegg. Alle løse gjenstander som er på skrudd, der får vi glipper imellom, som det setter seg fremmedlegeme i. Vi bruker lang tid på å få rengjort plassene, og da er det for eksempel, vi har noen skiver under her. Under bak de skivene så setter det seg utrolig mye. Vi må tå med skivene når vi skal ha veterinær, spylrein, plukke ut alt sammen. Vi har flere plasser her, der at det setter seg. Vi har kablene her. De er stripset mellom kablene. Vil det også sette seg utrolig mye. Vanskelig å rengjøre, det er stive kabler. Og da må man se på løsninger for oss å få til å forbedre enkle hverdagen vår når vi skal rengjøre. Vi har mye løse deler, og for hver løs del så får vi også en plass der det kan sette seg. Bak inne her, der har vi noe hulrom der det kan sette seg fremmedlegemene i, som er helt umulig å vaske. Vi har alle kanter sammenskrudd som blir og en plass der det setter seg fremmedlegemene. Så nå er det deres jobb å hjelpe oss til å forbedre hverdagen vår, sånn at vi slipper å bruke så mye tid på å rengjøre stelten.